frivillig, eller viktig frivillig i fotballen. Han har vært 230 dager i året, hvor han møter først av absolutt alle. Og så han selvudinat i KBK, med Lik Kristiansund, og han utrolig viktig. Han møter alle med et smil, og det veldig viktig for dagen til fotballen og spillere og andre som jobber i klubben. Det jo selvsagt, og i hvert fall, han utrolig hyggelig, striper jeg. Og det KBKs materialforvalter, Ole Reidar Gregersen. Så det Fredrikstads bannhester, Olaf Dalby. Jeg tror. Ja, han var jo bannhester fra 1925 til han ble pensjonist. Han var også veldig frivillig for FFK. Det får du vite senere i presentasjonen. Ole Reidar Gregersen skal vi snakke mer om, og han æresmedlem i Kristiansund. Ole Reidar Gregersen, æresmedlem i Kristiansund i 2019. Og de måtte overraske han. Og da sa de at han skulle flytte målet. Men da kom Kjetil Thorsen. Altså han, ja, lederen i Kristiansund ballklubb. Og da ga han æresmedlemskapet for et fullsatt Ullevål stadion. Han har vært utrolig viktig for Kristiansund ballklubb. Og har vært med siden starten i 2003. Så er det jo fansen. Fans er også veldig viktig for at klubben går rundt. Nei, også veldig, ja. Og det også, de betaler jo utgifter for klubben når de kjøper spillere, eller kjøper, ja, mange ting i lønn til spillerne. Så betaler de for eksempel for billettene, draktene og så videre. Og så når Super League ble annonsert, det var jo bare penger hele greia. Eierne brydde seg egentlig ikke om fansen. Da sa fansen, nei, sånn skal vi ikke gjøre det. Så det er mye om det er for tyske fansen, eller tyske klubbene, de ble ikke med på det. Heldigvis, fordi det var 50% i regelen, så er det at de eier mer enn 50% av fotballklubben. Så er det fansen som snakker om nå. Det er jo med frivillig. Tenk på det. Frivillig. De betaler de fucking krone for den jobben de gjør. Ja, det er det. Nå skal jeg gi et eksempel. Austria Salzburg, de var en østerriksk klubb. De er jo det, fortsatt. Men i alle fall, så de ble kjøpt opp av Red Bull. Da synes folk, oi, det kjempekult. Men Red Bull, de endret draktfargen, de endret logoen, de hadde til og med tenkt å endre stiftelsesåret, men de fikk det ikke lov av Østerrikske fotballforbundet. Så, men i hvert fall, så lagde Austria Salzburg en ny klubb, fordi de egentlig bare ble banna, eller jeg fikk ikke lov til å være med på å ha på lilla t-skjorter. Da lagde de en egen klubb, en ny klubb, som vi kalte Austria Salzburg da, som har siftet av. Ja, egentlig i 1993, det er det som er ekte Austria Salzburg. Ikke Red Bull Salzburg. Ja, men nå begynner de å bli ganske gode da. Men ikke like gode som Østerrikske Bundesliga. Og de gjorde det helt frivillig da. Det er veldig bra. Så er det Dalby med sigaren. Fredrikstad bannmester Olaf Dalby, han er jo frivillig for FFK fra 1925 til han ble pensjonist på 1960-tallet en gang. Og i 1955 så skulle FFK overraske Dalby med blomster og sigarer. Og da sa de over høytaleranlegget før kampen startet. Kan Olaf Dalby komme på banen, og så skulle vi overrake han en gave. Og da var Dalby et helt annet sted på stadion, så han fikk ikke med seg beskjeden. Og da fikk han ikke fortjenesten sin på banen. Så da snakker man om frivillighet, når det driver med noe annet, når man skal prøve å hedre deg. Og så er det jo kontaktperson. Du trenger selvsagt en kontaktperson. Da kan du svare på spørsmålene du lurer på. Det er utrolig viktig. Han har ikke en kontaktperson, så er det veldig vanskelig å få svar på spørsmålene du lurer på, eller om du lurer på noe. Og det er for eksempel hvis jeg lurer på om noen lever fra et lag, eller noe sånt.
så ja, da kan den svare på det. Og hvis den gir informasjonen, så ja, da de jo fakta, nøkkelen til fakta. Og de veldig viktige. Og så det konklusjon. Hva betyr frivillig for fotballen? Det veldig viktig for fotballen. Du kan hjelpe med alt fra å være og passe på gesset til å være speaker. Og så må du i hvert fall ikke glemme fansen. Fordi hvis du glemmer fansen, da klarer du ikke å bli så god. Eller da det ikke like kult, da. Ja, det er ikke klubben like kul hvis... Hvis det ikke er så mye fans, eller at det bare er businessmen eller folk. Rike folk som er i klubben. Og så, ja, det er jo den som gjør sånn at klubben går rundt. De betaler for billetter. Og skaper god stemning, oftest, altså. Og de gjør spillerne klare for å spille så godt de kan. Du kan i hvert fall ikke bli en av verdens beste. Hvis ingen passer på, ingen bryr seg. Ingen hjelper klubben, for eksempel å spille med. Lionel Messi hadde aldri klart å bli en av verdens beste, hadde ingen vært frivillig, tror jeg. Her skildene mine. Jeg Kristiansund, og Fredrikstad gutter, våre veier, FFK, 100 år, altså Fredrikstad sin 100-års jubileumsbok. Takk for meg.